Jaha, chat request. Vent litt nå, og nå var det flere her. Ok, Lars. Hallo, Spider, sier Cyberbov. Og da sier vi, jaha, ok. Lars, hvor du? Lars. Aha, hallo, ok. Lars, du skal være guiden vår. Overta min browser. Cool. Hvor vil du dra, sånn. Ja, cool. Lars må svare. Her har det meldt seg flere også. Oi, sånn. Hva har skjedd nå? Kom igjen. Sånn, hvor vil du dra? Kom igjen, Lars. Du hører meg jo. Klar, to, gong. Lars, du hører meg. Hvor vil du dra igjen? Jeg snakker heller til deg sånn. Jeg tror det like greit. Sånn, ja. Flott. Og der kommer vi til første side som Lars vil dra til, og det Asteroids. Det betyr da tydeligvis, Lars, at du vil spille, ikke sant? Her det folk som vil på hele tiden. Men du, Morten Strand, jeg beklager, vi må si nei til deg. Sånn. Lars, kom igjen. Kom igjen, Lars. Ja, her. Åh, her Signer Slick, han vil også på. Dette kommer til å bli litt av et party, men folkens, kan dere roe en bitte litt grann ned nå? Nå skal vi prøve å få Lars til å prøve med oss. Dere skal få slippe til, jeg kan ikke ta alle på en gang. Kom igjen.